Hallo alle sammen, velkommen tilbake til oss her på spillkontoret. Da var ikke klar. Hva er de der folkene der? Er det, bare menneskekaniner? Ja. Det er lussekatter. Tusen takk for at du er med oss. Hvis du liker denne videoen her, så husk å trykke like. Vi skal spille Badland. Er det der rosa? Jeg er oransje, Dan er blå. Jeg er rosa. Jeg er gul. Cyclone. Ok, så det viktigste er Charlotte. Det er én ting du må huske på, og det er aldri vær bak Dan. Ok, det er det viktigste. Får jeg ikke være med? Jo, nå er du og Dan falt ut, så der kommer dere inn igjen. Jeg kommer ikke meg inn igjen nå, heller. Nei, men Dan, er vi på lag, eller er det om? Ja, vi er på lag. Får du flere? Om vi er på, nei, du kan klone deg med de der... Tingene som henger oppi, oppi taket. Piggene vil du ikke ha, ting som skyter vil du ikke ha. Skjøt Dan! Det er det. Ikke pigger, ikke ting som skyter. Nei. Men de der lille hvite, de er fine. Oi. Det var mørkt! Det var mørkt. Det var irriterende med den der at det ble natt hver gang vi trykker på den knappen da. Ups. Men kanskje vi skal vente lengst mulig med å trykke på den? Jeg er klonet! Jeg er død! Ok, dag igjen. Nice! Da, Dan! Nice! Meg og deg! Bro! Der kommer vi tilbake, Charlotte. Vi er så mange! Wow! Jeg er så mange! Jeg er så mange! Jeg er så mange! Wow! Jeg vet ikke om jeg liker den der gleden du har av å ha så mange av deg. Jeg er her! Oi, to av meg er her i hvert fall. Noen er nede, noen er oppe, resten gikk i midten. Klon, så mange dere klarer. Og noen ned, og noen er ned. Ikke alle er ned. Oi, dette kommer til å bli bedre. Badlands, for å si det sånn. Dere, jeg tror Dan og Charlotte er på noe der. Vi er på! Opps, jeg må komme snappen. Jeg er enda med! Jeg er, hello! Så på en måte så er dette her et samarbeid, på en måte så... Jeg er mange! På en måte så er dette samarbeid, på en annen måte så er dette her en sånn versus-greie. Hvor er det vi skal? Det er litt prestisje. Jeg er med! Hva prøver du å si noe, Kristoffer? Jeg prøver, men dere jenter, dere... Jeg ser notene. iTunes-banen spiller vi nå. iTunes-banen, ja. Sponsert av Apple, not, men... Nå er det ikke soppgreiene da, nå er det infected mushroom. Alle gikk rett i James Bond-laseren. Jeg regner med at laseren ikke er bra, folkens. Dan? Ikke klag på meg før jeg har gjort noe. Husker du da når vi spilte Badlands sist? Og så forsiktig her nå, ok. Jeg har fortrengt sist gang! Careful, guys. Vi må ikke være tre da, vi må ikke gå alle stedene. Forsiktig. En oppover og en i midten. Sånn, jeg har offret meg med vilje. Vi er mange nå, vi må være mange. Jeg er med. Jeg går i midten, jeg. Ok, jeg går ned der. Åja. Nei! Nei, ok. Leken bra. Ja, Charlotte! Det er helt greit, det er Charlotte. Jeg prøver, jeg er ny, ok? Jeg går alltid ned hvis jeg er der. Hvis du er der, er en viktig parentes. Jeg går i midten. Jeg går på. Yay! Teamwork! Ok, ups! Husk å jobbe i team, alle sammen. Nice. Jeg er med. Å nei, jeg er alle mine versjoner er døde. Det går bra. It's all I'm you. Here. Jeg spittet. Er det greit? Go, girl! Nei, jeg spiller alene, du. Det er helt greit, Lin. Drit i oss. Whatever. Sånn da, nå maser han. Mikrofonen. Skal jeg komme inn til deg? Ja, kom og så kneg deg på meg. Vi fikk en prikk til. Skal vi knege biceps? Skar! Ok. Yes! Hva er dere for noe? Nedslå deg! Badlands Centipede! Hva er dere, jenta? Hva er dere for noe? Det var veldig nasty å se på. Charlotte! Charlotte! Ser ut som den grønne marken i Bugs... Bugs Life. No! Noen må gå inn da. Noen får gå inn da. Jeg offrer meg! Go on with that! Ok, here you go! Dan, we will remember you! Se meg, du! Ups! Ouch! Jeg slipper denne kroppen, jeg. Om det er litt sånn lang nok, Dan. Bye-bye. Du, det gagnet deg nå. It's not gonna work. Nei. Ok, hva er vi for noe her nå? Vi er... Ser ikke du det da? Vi er sånne hårete dotter med lange kropper. Eksedan, jeg blir hengende igjen. Du la kroppen din oppover meg. Det er ikke greit. Jeg må lene meg. Jeg må... Du kan ikke bare ligge oppover meg. Du må støtte en god sak. Jeg går opp. Så låter du komme inn igjen. Nei. Hun ble med. Charlotte klarte å slite seg løs. What a strong woman you are. Yes. Strong woman. Charlotte, no! Go!
Hva var det for en salto? Jeg må gjøre det. Jeg ventet på deg, og så tok du salto i stedet for. Ja, men jeg må det. Jeg må den for dem først. Går du opp eller går du ned? Søren, altså. Yay. Hva har dere gjort uten meg og min kropp? Nei! Jeg skjønner deg, Linn. Jeg skjønner at du har en, en greie med å faktisk finne ut dette her. Du den smartere oss, du, Linn. Ja, det det jeg. Ja, hvorfor har ikke jeg sett det før nå? Jeg vet. Kan du prøve på? Prøv å kvitte med Dan? Du stenger hele veien. Nei, nei. Don't leave me, Linn! Åh, Nei, Linn, men! Backflip 180, og så går du i laseren her. Åh, nei, Dan. Åh, dette går så bra, dette. Jeg synes da... Da flipper han! Flipp! Hvorfor ligger dere oppå meg, jenter og gutter? Veldig bra, jeg bare bruker deg til... Nei, i backfire. Suck it! Suck it, larvers! Mock edition. Ja. Pass. Trenger ikke passe meg. Ok, here we go, folkens. Nei. Nå får vi fart. Og du får speed, Det, ja. Speedy Kristoffer. Stjerne. Altså, jeg håper du tretter røret med det svære kroppen. Hva hadde dere gjort uten meg? Oppå knappen. Nå må offre seg. Offre seg aldri. Nei, du bare... Harvesting the goods. Wow! Kom igjen. Der, velkommen inn. Velkommen inn i varmen. Oi, vi må trykke på den. Nå er det Slotte. Jeg er med! Kom igjen! Kom igjen! Han gikk ikke opp! Slotte? Ja, han trykker på. Han er åpen. Ned, klon. Ja. Noen må tørre å være sjakkbonden. Se, jeg tok knappen også. Jeg er videre. Og jeg tok knappen. Se, og jeg er videre. Nå sitter jeg i varmen alltid. Opp der. A! Jeg trykker A. Jeg trykker A. Ligg inn i ballen, må du ligge inn i en scene. In the circle of life. La meg få være med! Dette gikk jo strålende fint. Så, ja, jeg kommer ikke opp. Jo da, hvis du tar deg, her fikk jeg deg inn igjen, og så bare... Liver du meg behind? Stagical! Knappen! Chris, det var deg. Ja, Dan står jo og dytter meg inn i hjørnet! Bra, Kristoffer. Jeg og Dan. Klon! Ja, ro ned, jenter. Dere må roe regler. Jeg ventet på Dan. Kan dere? Jøsses. Jeg tror jeg skulle klone. Jeg tror det var det de prøvde å si. Jeg tror jeg skulle klone. Det hørtes litt sånn ut. Gå da, Dan. Åh, det er to av meg. Hvor mange er det av dere? Null. Jeg driver så spitt på han som ligger nede da. Nei! Tisser på meg. Åh, ta den. Shake it. Eller klon! Så dere sa det. Syklon. Oi, legge seg i ballen. Jeg er ikke i ballen. Are you not in the ball, you dad? You're out. Okay, we're in. I'm all in ball. Either be in the ball, or be gone. Ikke gå ned! Hvorfor svenner jeg? You died. Jeg ligger først! Slutt det. Ok. Jeg klonte folk. Feier at hun ligger først. Det er jo ikke... Bra. Oi! Wow. Kom igjen, nå må vi spinne sammen her, folkens. Ja, jeg er død. Det var så mange av meg. Kos dere, jenter. Jo, takk. Ok. Klon! Det gikk litt fortere. Jeg kloner dere når dere bytter bildet. Ja. Er dere som driver og trykker start hele tiden? Ja, jentene. Det er Linn. Hva er det, Linn? Du røyker sopp, Linn. Du røyker sopp, faktisk. No, I hit the ball! Stop smoking! Opp der, må vi sikkert. Opp i portalen. Nei, det er ikke noe gøy portal. Oi. Timingen. Alle kommer etter meg. Ja! Ennå. Skal vi hoppe ennå? Opp på den. Ok. Ja. Og Linn, du er klar der. Ok. Nei, jeg vil ikke på den siden av den. Ikke stopp! Charlotte! Da må du bare offre deg! Charlotte bare, no! Stopp! Jeg har offret meg nok! You don't know about sacrifice, girls. Ups! Jeg var litt fint. Åh, dere klarer det. Se. Leket, jenta. Boom. Ups! Unna, ok. Jeg vil ikke ha... Se nå. Unna her. Dytt deg på. Åh! Oi! Hva skjedde da? Linn! You got it. Hva i all verden er dette? Ok. De steinene virker ut å være litt sånn...
ustabil. Oi! Au! Og jeg ble kverket. Linn, kjærlighetshistorie er bedre enn Twilight, dette her. Me and you, girl. Ja, ok. In the rocks. All over the badland. Det er få spill du driver og har så mye, på mange måter, finesse. Skrike til. Finesse i av bare å trykke en knapp. Du må faktisk dytte spaken og i tillegg. Det er to ting å gjøre. Birds. Nei, ikke Angry Birds, det er Flappy Birds. Må ikke dytte som spaken. Må ikke røke eller så? Okay. Oh, ja. Vi dyttet fremover og spiller automatisk. Åh, oh, jeg driver og styrer. Linn, meg og deg i sugekoppen. Ja, jeg driver og styrer med spaken. Hva gjør du da? Hvorfor har dere sagt dette før? Men hva har du å si? Vet du, Charlotte har alltid en mening om at når vi er for sent med å gi råd, eller når vi gir råd, så kommer de alltid for sent. Ja. Men det har ikke noe å si om du holder alltid. Jeg tror Charlotte skulle ønske å ha hatt en perm med sånn, altså 20-siders perm med informasjon før vi spiller inn. Ja, yes, please! Det er, men det har vi likt også, faktisk. Det er først da vi har faktisk oppfylt kravet om å være gode venner. En sånn rapport. Ja, vi må opp. Oi. Da gå! You go me! Det var et eller annet som stoppet. Dette her er ikke sånn som ekte liv. Her kan ting stoppe meg. Altså, du kan bruke spaken til visse ting, sånn som når vi slang de her halene våre og sånn. Men ellers er det bare press that. Eller hvis du skal bremse, da. Au. Du kan bremse med spaken. Kom igjen. Linn! Så du ser jo ingenting. You go in the dark. There's great darkness. Ja, hver gang vi dytter i de pinnene, så får vi lys. Ja, så vi må ta på de lysene. Push the... Push the Obama. Push the bush. Push the bush. Er det lov å si? Yep. Let it be a thing. Der, push the bush. Push the bush, baby. Yes. Ah! Hashtag push the bush. Wow. Wow, det var masse. Åh, Linn, gå, Linn! Run! Det var din feil, Charlotte. Boom, baby, boom. Er det noe mellom deg og Dan, siden du bare driver og flyr alene med han? Neida. Jeg bare lurt om det var utro. Nei, og så bommet jeg på den. This gonna get dark. This gonna get dark, Linn. Hva er det som skjer? Hvordan overlevde du det der? Ja, Linn! Linn! Oi! Helt tinne! Du er her ennå! Nei! Den siste der! Shit, jeg er tilbake hit! Linn, altså. This is my game! Linn, dette var grunnen til at jeg gifte meg med deg. Er det det? Altså, oi, vi vil ikke ha dere med. Oi, gå! Åh, bra! Nei! Wow! Nei! Kan jeg få lov til å si noe, eller lager vi bare lyder? Har vi blitt som kanal? Så foregår det. Treff den! Jeg gifter meg med deg, fordi de Badland game er on fleek. Men nå tror jeg faktisk det var det vi hadde tid for i dag. Wow. Så nå kan du igjen gå tilbake til din avslappende dag med rolig, fredelig omgivelse. Sett på klassisk musikk, Mozart for eksempel. Bare ta det helt ned, ro. Eller gå og se en annen video fra oss. Det fungerer også. Hvis litt annet, husk å legge igjen i lik. Ha det bra.